Programmet med respekt for seg selv har et juleinnslag I disse dager. Ja, så også vi da på Toppop. Ja, så da tenkte vi at det var like greit å be Dag Ingebrigtsen og Morten, Diesel, Dahl og resten av pikekoret om å åpne dette programmet. Ja, slik kan det da også gjøres. Ja, det ikke bare sølvgutten I julen, vet du. Det jo ikke det. Vi